Åpne vindens øyne. 1. Hvem tenner nattas mørke drømmer? Hvorfor sank dagen så bratt i vest? Hvem stakk kattens øyne ut? Hvem ligger giftdød i nonnens seng? Og hvem red feigt på høsten vekk? Han var min frister og min venn. Åpne vindens øyne, tiden i min blinde dag. 2. Hvem tenner nattas mørke drømmer? Lengselen brant i min unge kropp. Rustne kors over mosegrodd grav. Vinrankene duvet i Atlantens vind, og hjorten styrtet i skogen inn. Redd sto jeg ved havets bredd. Åpne vindens øyne, du meg kalle ga. 3. Hvem tenner nattas mørke drømmer? Løftet jeg ga min herre i natt. Aldri en mann får drikke min saft. Dyden er rosen jeg vil skjenke han. Jeg som så sola gå ned i Bretagne. Gud er min far og min elsker. Åpne vindens øyne, satte seil fra land. 4. Hvem tenner nattas mørke drømmer? Nonneklostre ved den irske bukt. Jeg som klamret meg til soldatens fot. En lengsel etter frelse eller etter hete kyss. Den siste natta i mitt unge liv. En engelsk soldat mitt hjerte stjal. Åpne vindens øyne, universets englesang.